点了。棍子对着。啊，那就是没用，我也是中国的。Offensiv markering! Inn igjen! Anders! Kom igjen da! Tobias! Gå! Jeg kommer! Venstre gente! Herlig! Bra, Anders! Bra dratt gjennom! Ja, det er jo hverken fugl eller fisk. Nå, kom med da! Aksel, kom igjen! At Håkon går den veien også, bare mot deg når du får ball. Kom med! Ja, da har du dratt gjennom. Balansen er Viktor. Omstill deg til deg! Kom ned, Viktor! Tatt på, Gaute! Ta den ut! Senke, Thomas! Senke! Kom ned! Spill og inn! Her er vi, ass! Jeg får ikke meg nå! Ja, Anders! Kjef ut! Å, inn deg på! Samle laget! Thomas, rolig, Thomas! Senk deg litt, Thomas! Thomas, senk deg litt! Sett opp deg vel! Thomas, senk deg på dyp, Thomas! Rolig! Offside! Hilsom! Hei, Thomas!
Bare, hvis, ja, ja, men gutt, gutta ikke med. Gutta ikke helt med, så... Følg med! Kom opp! Men... Yes, herlig. Kjør hans da! Du skal være tilgjengelig resten av kampen, tilfellet du trenger å bytte, Gaute. Så du må ha på noen tørre klær, så må du være klar tilfellet du trenger å bytte. Vilje! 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 Start gjennom, Olav! Bra gjennom! Bra gjennom! Yes! Ta jobben! Hans Olav! Kom! Ola! Ned høyre! Even min! Konsentrert og jobbe på! Bra! Herlig, Vilja! Godkjent! Motsatt! Sånn, ja! Og så stå etter! Johan! Gaute! Gaute, oppover meg! William på stopp her. Gaute! Jakob! Arvesen, gir opp litt. Er du ferdig oppvarmet? Arvesen, har du varmet opp? Utvendig, Tom! Røn! Hold opp med deg! Hold! Behold ball! Det skal gå igjen.
Flytt du ball inn i ledig rom hele tida! Arvesen senker han litt. Senk Arvesen! Det må være henne. Ut da, siste frem, kom da! Mulig, det mulig, kom igjen! Flytte beina i forkant hele veien! Venstre, venstre! Ja, ras, bare ras, bare ras! Ja, du får den ned og tar returball. Alle bort som har sta. Selv, alle bort to. Du kan ikke stå her med drakta, så vi trekker. Jeg tar det over. Hei, Tommy! Tommy! Ja, nå er låset. Gutter, Even! Følg med her! Opp langs linja, Gjelte. Gutter, Gjelte, jeg ringer deg på Gjelte. God balanse, sentralt. Bra, Simon! Hold på, Gjelte. Sammen i mot. Låset! Yes! Ja! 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 Ja, det er viktig å spille på plass i bunn.